han begynner på linken. Denne gangen virket han. Jeg tenkte bare skulle summere opp det vi gjorde med dette regnskapssystemet nå vi er kommet gjennom alt. Det vi gjorde var at vi laget et hovedskjema. Og det her er selvfølgelig bare en skisse. Men ideen er, vi har funksjoner for å levere bøker. Vi har funksjoner for å fakturere bøker. Vi har funksjoner for å finne ut hva som er utestående, ordne med restkonto, altså at vi får penger inn på konto. Fakturene er betalt, da klikket vi der. Så har vi system for å registrere utgift, og system for å registrere diverse inntekter. Men inntekter fra faktura, det går direkte inn i den der tabellen vi kalte utgifter, som består både av utgifter og inntekter. Så her går det automatisk, men det kan jo hende vi har noen andre inntekter, at vi selger et foto eller en av bok til en privatperson, og da kan vi registrere inntekter. Og så har vi et regnskap. Nå, jeg tror ikke, jeg ga det ikke legge opp knapper for alle, eller linker for det, men de her skal da linke til de forskjellige funksjonene. Det jeg ofte gjør da, det er også, for eksempel, regnskap hadde vi et årstall, og det kom først frem når vi kom inn i regnskapet her. Men det året der kunne kanskje med fordel lagt i her, før regnskap. Men det da blir en skjøn sak. Jeg synes kanskje det bør være noen ledetekster og sånne ting også, men det har ikke vi giddet å legge på. Så hvis vi ser på design view på det her, så på levering, der la jeg inn open form. På fakturering, men på de her gjorde vi ikke det. Skal vi se, vi hadde på fakturering, vi hadde det på, ikke på utestående. Jeg kan jo gjøre det her sikkert. Så vi har en event på den. Og det var å open form. Utestående. Jeg tror det er helt utestående her. Sånn, så har vi lagt en link på den. Så kan jeg se. Det heter utestående, ja. Og så skal vi ha den, og den heter komreg gift. Og så skal vi ha en event på den. Og hva heter skjema? Det heter registrer utgift. Og det var komreg-inntekt. Så nå har vi i hvert fall et komplett system. Event her. Og hva heter det? Det heter registrer-inntekt. Så nå åpner han alle disse skjemaene rundt omkring. Så hadde vi noen til regnskap her. En event. Da har vi et komplett system der vi kan klikke på alle linkene og komme frem. Da kommer vi til regnskap. Ferdig her, tilbake hit. Så vi har et hovedskjema å ta utgangspunkt i de forskjellige funksjonene. For å få dette til så måtte vi bygge opp et sett tabeller. Vi ser at det er jo ikke all verdens system, men vi får altså ganske mange tabeller. Og for de systemene vi lager for bedrifter, så blir det kanskje hundrevis, 200-300 tabeller. Og kanskje noen 100 query og noen 100 skjema. Vi hadde utgifter her. Da registrerte vi utgifter og egentlig inntekter også. For post, vi har utgiftstype, boksalg med MBA, det er egentlig en inntekt. Så det har ikke vært, vi kunne egentlig kalt det her noe annet enn utgifter, poster eller et eller annet sånt. Men skitt, vi vet at vi har både utgifter og inntekter her. Så hadde vi leveringer, eller ta produkter først. Det er bare en liste av hva som er produkter vi har, og standardpris.
Det vil du ha i alle butikker. Så har vi leveringer. Da har vi en dato, levert til kunde, hva som produkter han fått, hvor mange, en pris per stykk. Hvorfor har vi prisen her? Vi har jo prisen i en tabell. Produkter, men det kan hende at vi har gitt arket tilbud siden vi kjøpte 12 stykker. Så vi oppgir pris i forbindelse med leveringen. Sånn, hvis du kjøper 20 eller 50, så får du en annen pris enn når du kjøper 1. Så det er leveringene våre, og så markerte vi hvis de var fakturert, slik at vi ikke fakturerer to ganger. Og vi la inn valgkolonne som vi brukte i forbindelse med at vi, når vi skulle fakturere, at vi trengte ikke fakturere alle, vi kunne fakturere de vi ville, av de som ikke var fakturert. Kunder må vi selvfølgelig, det som basissystem, det er alle kundene våre. Greit, da hadde vi navn, adresse, skal selvfølgelig være full adresse, men for oss nå så er det e-posten som virker. Vi sender så å si alle fakturer på e-post. Jeg har kjøpt noen frimerker noen konvolutter for lenge siden, men jeg har ikke fått brukt de opp. Ja. Men må du ikke lagre den fakturaen som en PDF da, hvis du skal sende den som en e-mail? Ja. Veldig godt spørsmål. Når vi lager en faktura, nå har ikke vi laget fakturering. Vi kan se her. Nå må jeg jukse litt. Fordi at alle mine... jeg kan legge inn noen nye leveringer. Kan? Vi går på levering. Vi legger inn Arkdal. De kjøper Skibo og Romsdal, og de kjøper 200 bøker. Vi kan være litt optimistisk her. Utfør levering. Da har vi fått i hvert fall en. Når vi tar fakturering, så har vi bare et forslag her. Vi fakturerer, vi velger Arkdal. Og det er det eneste som ikke er fakturert. Her søker forresten det kommer opp en blank linje. Det vil ikke vi ha. Hvorfor ikke vi ha det? For det er ulogisk her. Det er jo ting som er allerede lagt inn. Vi kan ikke legge inn noe nytt her. Da må jeg gå inn i den boksen her. På data. Skal vi se. Vi går inn. Det er sånn automatikk. Vet du, du kommer bort inn ting og så forsvinner. Skal vi se. Vi her. Vi skal inn i den der. Og så står det allow additions. Nei. Skal vi få lov å redigere her? Ja, vi må få lov å velge. Så vi må få lov å klikke på den. Få lov å slette? Nei, ulogisk. Da vet du, da kommer ikke den ekstra linjen. Dette er akkurat hva vi trenger. Fakturer valgte. Jeg får lov å redigere her. Jeg kunne selvfølgelig begynne å redigere pris og sånne ting. Det er ikke sikkert jeg får lov til. Skal vi se. Livsfarlig, vet du. Så... vi vil jo ikke at brukeren skal sitte og fikse på de feltene her, så her må jeg gjøre en ting til. Jeg sier at når det gjelder kunde, produkt, holder ned skift-tasten, antall og pris, og hvor er properties blitt av? Der, da skal vi sette på locked. De feltene er låst. Hvorfor det? For det er komplett ulogisk å endre prisen. Vi har jo allerede sendt 200, og nå får jeg ikke lov å skrive noe her. Nå har vi fikset programmet, men jeg får lov å velge og ikke velge. Fakturer. Da kommer fakturaen opp. Nei, det kan du velge. Du i rapporten, du går på Design View, og så... jeg husker ikke, jeg tror det var på detail. Skal vi se på properties på detail format. Her er background, alternative back color, og den er darker 5%. Så du setter det her da. Det er dill. Men det er fint da. Men spørsmålet var, hvordan gjør vi det her? Det i neste time skal jeg ta med meg PC-en min, skal jeg vise hvordan vi gjør det. For det vi gjør er at når vi har denne her... fakturaen her, så trykker jeg print, og så nå har jeg ikke print denne maskinen her, men jeg lager det som en PDF i en bestemt folder, og så genererer jeg en e-post og henter frem fakturaen fra den folderen. Attacher fakturaen til e-posten, og så sender han den av gårde til kunden. Det er piece of cake, men
Jeg kan ikke gjøre det på denne maskinen her, for jeg har ikke Outlook her. Så det er fakturaen. Nå har ikke vi flere valg. Greit, så, og så har vi fakturaskjema her, og det er faktura vi har sendt. Og det er greit å ha, så vi ser hva vi har sendt av faktura, og hva som eksempel her er noe som er ubetalt nedover. Men fristen er 27.10. Forfartsdato 10.11, så det er jo lenge til, så det er ikke noe problem enda. Vis utestående. Da får vi se hvem som ikke har betalt. Men det er ikke noe problem, for fristen er langt ute i november. I det systemet som vi har, så har vi også mulighet til å sende purring på e-post hvis de ikke har betalt det. Greit, så her var alt det vi trengte av basisdata. Så har vi en del query, og noen av de har valgt å eksplisitt lagre her, kanskje fordi de skal brukes flere steder. Og så har vi skjema, men vi kan jo også lage query i forbindelse med skjema. Vi kan si at på dette skjemaet her skal du hente alle data fra leveranse med sånn og sånn betingelse. Og så har vi rapporter, og det er faktura og regnskap og skatteposter som vi så på. Så sånn vil det systemet bestå av mange ting. Tabeller, query, skjema og rapporter. Og så har vi modul, der vi la en del sånne generelle ting. Og i vårt tilfelle var det bare denne hent systemdata, og vi har bare ett systemdatafelt. Og hva var det? Jo, det var kanskje, jeg vet ikke hva det var for noe. Ja, denne her hentet et felt fra systemdata. Det var smart denne her, som du. Systemdata hos oss, det er sånne basisdata. Og vi har bare den kilometersatsen. Og denne globale rutinen, den er det smart, for den henter frem den satsen. Så her, hvis jeg skriver hvis jeg kaller den her med kilometersats, så henter han frem kilometersats fra systemdata. Så kaller han kilometersatsen for verdi, og setter verdi inn i funksjonsnavnet her, og returnerer den. Vi kan jo se på hvor vi bruker den. Her. Hent systemdata kilometersats. Da går han inn i den tabellen, finner feltet kilometersats, returnerer det til oss som en string, og så omgjør det til en dobbeltverdi her, og da får jeg 4,10 øre inn i den tekstsatsen. Hvorfor velger jeg å legge kilometersatsen inn i en tabell i stedet for å legge den, bare skrive 4,1 her? Jo, for når denne der kilometersatsen, den endrer seg jo hvert video, da kan brukeren gå inn hit, og så endre. Men ideelt sett så burde han hatt et skjema for å endre her, for vi snakket jo om det at det er litt lett at brukeren kommer inn i tabeller at de gjør feil. Og vi har ikke noe skjema sett av systemdata, men det kunne vi fikse veldig lett. Da går vi på Forms, og så sier vi Create, Form Wizard. Ja, you can choose from more than one table. Next. Ja. Skal vi kolonne? Ja, det er det samme her. Og da har vi fått et kilometers... Nå sitter det der står kilometersats, og det der er vi veldig fornøyde med. Det ser sånn ut. Helt super. Kanskje litt stort felt for en verdi som er under 10 kroner, så vi gjør det mindre. Og så lager vi den. Nå heter det systemdata, så må vi legge på en knapp her. Vi får tak i den, og siden det her er noe som er litt, ikke skal brukes til vanlig, kan vi skrive set, eller hva skal vi kalle det, systemdata kan vi kalle det. Sånn, og da må vi ha en property, et navn på den, kom systemdata. Så lett er det å lage et skjema. Og en event, og her skal det være do command dot open form systemdata. Og da vet du, har vi gjort en ting til. Hvis vi går nå inn hit,
trykker på systemdata, så kommer man inn her. Nå har vi bare kilometersats. Men hvis du går til OC Metall, så vil det ligge navn på firma, organisasjonsnummer, telefonnummer, adresse, masse andre ting ligger i systemdata. Men her setter vi kilometersatsen. Så i stedet for at brukeren går inn i tabell, så bruker han skjema her som er tryggere. Da kan ikke han fikse andre ting. Så gjør vi det også. Men i neste time skal vi vise dere hva vi fakturerer på mail. Da sier vi oss ferdig med det her. Vi har altså et komplett regnskapssystem med skattepostene. Det vi ikke har i momsberegning, det er i og seg greit å legge inn, men det er snakk om å gange med noen prosenter. Jeg lurer på bare en ting. Det var når du har inntekter både med og uten moms, så lå jo de på utgifter. Ja, det er forskjellige poster. 3000 og 3100. Ja, men var det sånn at hvis det var 3000 og 3001, så ble det regnet som inntekter i skjemaet? Ja, altså poenget er at når vi selger bøker, hvis Glamox kjøper 200 bøker av oss, så selger vi de til Glamox uten moms. For det er ikke moms på bøker. Men hvis vi selger bøker til bokhandelen, så er det moms. Altså det er ikke moms til sluttkundene, men det er moms til mellomledd. Det betyr at vi selger de bøkene til Dahl, og så legger vi på 25% moms. Og vi da registrerer netto og moms i vårt system. Dahl må da betale moms til oss. Men siden kunden ikke betaler moms, så får Dahl null moms i inntekt. Men de betaler moms til forlagene. Og hvert år så får Dahl masse penger tilbake fra skattemyndighetene. Det er all momsen de har betalt. Så egentlig, til å begynne med, så tok ikke vi moms som vi sendte til bokhandleren heller. Og egentlig var det det greieste, slipper de å betale moms så de skal få tilbake igjen likevel. Men altså, nå er vi blitt litt skikkeligere, så nå fører vi moms på mot alle bokhandlene. Men de får de som sagt tilbake igjen, de pengene. Så det er bare en regnskapsmessig vri. Vi kunne selvfølgelig sagt at vi ikke moms på bøker, men det er moms på bøker når du selger de via en bokhandel. Det oppdaget vi først etter 2 år, så det gikk jo flere år at vi ikke tok moms da. Men altså, ingen har tatt penger på det. Ingen har betalt noe heller. Og da må vi passe på da, når vi har en faktura. Er det her en faktura som skal betales moms på, eller en faktura uten moms? Og er det moms, så bruker vi post 3000. Hvis det ikke er moms, bruker vi 3100. Så vi passer på at de blir registrert på riktig sted. Ja? Det var bare det at på det skjema som du listet ut med på regnskapet, så var det hadde du en post med inntekter, og så hadde du post med utgifter. Ja. Jeg tenker på når vi kjørte dette her regnskapssystemet vårt. Ja, når du kjørte, så jeg skjønner ikke helt hvordan du får frem inntektene. Det må jo være at du har en test hvor du sjekker på om det er 3001 eller 3001. Altså, denne her er jo egentlig veldig... Denne her er bare et program. Der har vi på salgsinntekter med avgift var 3000 med moms, og her uten moms er momsen null over hele linjen. Men her er det egentlig, her fordeler vi bare på posten. Det her systemet posten, vet ikke om, ja, de vet ikke at dette er inntekter og dette er utgifter. Her har vi resten problem med datofeltet her. Det er fordi vi har registrert noen tider. Men det får vi vekk med å skrive format på dato. Så her er sånn trykking, så dette systemet vet ikke at det er en inntekt og det er en utgift. Det er greit, så har vi regnskap. Her har vi inntekt, og her også er det datoproblemet igjen. Skal vi se på. Dette her lages på grunn av utgifter. Skal vi sette opp en design, så vi kan få vekk dette her tullet med. Skal vi se, bare for å lukke den der. Skal vi se, utgifter, date, time, format. Hvis vi sier short date, så tror jeg det skulle gå bra med. Hvis vi nå kjører på nytt igjen via vårt hoved. Nei, det er allerede registrert med tider, skal vi se.
Skal vi se, vi må... Jeg vil ha vekk de der... skal vi se... Design view. Dato. Hva slags format har jeg på den? Short date. Da er det håp. Jeg tror de hadde... Ja, der forsvant disse her. Du får sånne sigartegn når du har overfill i et felt. Og det var fordi at dato var gitt med klokkeslett og minutt og sekund, og det var ikke det plass til det. Men nå sa jeg at nå skal dato gis som short date, som i dette systemet er satt opp med dag, måned og 4 siffra for år. Ok, her har vi salgsinntekter. Salgsinntekter avgiftsfri. Varekostnader, og her summerer vi vel på siste side, så vidt jeg husker. Her har vi tatt inntekter minus utgifter. Så her har vi tenkt på hva som er inntekt og hva som er utgift. Jeg satt vel bare en minus foran summen jeg på regnet ut. Her regnet jeg ut i programmet her. Hvis vi tar design view, kode. Sånn. Hvis det var skattenummer 3001 eller 3000, da legger jeg til beløpet, eller så trekker jeg fra beløpet. Veldig enkelt. Så her skiller jeg på inntekter og utgifter. Ja. Dette skjemaet der, men tilbake til det. Der har du fått opp sånne rutenett. Det fikk ikke jeg til. Og ja, når vi hadde, for eksempel, hvis jeg går inn i sånn design view her. Nei. Det tenkte du... Hvis du åpner rapporten. Ja, rapporten. Du, ja, riktig. Det gjør vi enkelt her. Ja, det er veldig enkelt. Jeg helst ikke har rammer rundt deg. For jeg bruker sånn prinsipp om at, som jeg lærte i designprinsipp en gang av en designer, ikke tegn en eneste ting som ikke er informasjonsbærende, og rammer rundt ting ikke informasjonsbærende. Men, se her. Her er du, har du, skal vi se, vi skal finne border style. Nå sier han at den er transparent. Hva er feltet jeg er på nå? Er det headeren, det, ja. Der. Du har rammer der også. Ja, men her vises det rammer over alt. Men det er bare for å vite hvor stort feltet er. Det må du vite, sånn. Så her må de ha rammer, ellers blir det bare tull. Men ikke sikkert den vises. Jo, se på dato. Der står det border width, hairline, border style, solid. Sant? Hvis du velger solid her, så får du kanten. Nå vil ikke jeg ha, jeg liker ikke de der kantene. Det er bare ikke giddet å... Her skal vi se. Vi tar hele skiten. Sånn. Og så går jeg på border style, og så skriver jeg transparent i stedet for. Gjennomsiktlig border. Ser vi på den. Haha, der forsvant de. Men vi har rammer på den og den. Det er ikke noe særlig pent. Så det kan vi også fikse. Samme måten. Da er vi i headeren her, den og den. Nei, kapslokk tar jeg selvfølgelig ut det. Og så var det properties. Og solid endres til transparent. Supert. Hvis vi vil at den headeren skal komme litt mer synlig, så er det mange måter å gjøre det på. Vi kan ta properties. Og så kan jeg si at jeg skal ha en gråfarge her. Og da vet du, da hvis vi ser på den nå, så har vi fått den sånn. Så her kan dere gjøre akkurat hva dere vil. Ja, men hvis du ser neste skattenummer, så er ikke den så mørk. Hvorfor ikke det? Nei, det er for alternate. Det er hvis du vil ha de alternative. Men det fikser vi også. Hvis du vil ha en like mørk. Så her, back color, alternate back color. Vi tar den samme som i sted vi. Ja, vent litt. Skal vi se. Vi kan bare ta back den. Det går sikkert bra. Sånn, for det er den første, og det her blir den andre. Background er en darker 15%. Skal vi se. Valgte ikke jeg den? Det er litt rart at der gir han en annen kode. Ah, shit, vi tar back den.
vi ikke har noe alternativ backholder. Det er hva som skjer da. Nei, da blir den svart. For torsket system. Header. Ok, nå vil vi ha samme farge på alle sammen nedover. Det er jo rimelig sånn som det her da. Og så vil jeg sånn. Da fikk jeg som jeg ville. Da er de like, de her. Kanskje det er stygt med det hvite feltet inni der. Så da kan vi si at den og skift den skal være backstyle, transparent, gjennomsiktig. Og det synes jeg begynner å se rimelig bra ut, bortsett fra skattenummer 3000 burde stå nærmere den. Hva er jeg enig i det? Og det her, vet du, kan du holde på med i 100 år og lengre. Men skattenummer her skal vi peke på. Den skal nå være text align, ikke left. Da vet du, har vi fått det. Skattenummer 3000, salgsinntekter med avgift, bla bla bla. Og her så har vi noen rammer der, men det kan vi få lov å ha. Så det er positiv sum, og så har vi den, kommer de nedover her. Og så slutsummen. Så her er den ene hvit, og den neste lysegrå, det er alternate. Så du kan lage veldig fine rapporter med forferdelig lite arbeid, altså. Så når kundene mine ber om rapporter, så synes jeg det er flott, for det er jo det enkleste å gjøre alle sammen. Yes. Er det flere spørsmål til den tør vi gir oss med regnskapet? Men det er det første komplette systemet vi har laget, og dette er realistisk. Når du lager et system, så ender du opp med masse forskjellige, noen basisskjemaer, noen skjemaer du fyller ut etter hvert, sånn, noen tabeller, og så videre. Og det her jobber vi med hele tiden. Og så har du et sånt hovedskjema, som vi hadde her i sted, som gir oss tilgang til alt sammen. Og det jeg gjorde var at jeg sa i settingen her, start opp med denne formen her. Og du kan du lage en sånn ferdigkompilert versjon, da vil ikke brukeren se det der det hele tatt. Da får brukeren bare se skjemaene. Får ikke se en tabell. Alt er låst, kan ikke se noen kode, kan ikke endre på kode. Men når jeg før så laget jeg sånne kompilerte versjoner, for det gikk litt fortere. Ikke mye fortere, men noe fortere. Men i dag, når du har såpass raske maskiner, så kjører brukerne på samme versjon som jeg. Og hva er fordelen? Jo, det er mye lettere også å fikse feil. Og av og til må jeg spørre brukeren, kan ikke gå inn i den tabellen og se hva som ligger der, sant? Og da får brukeren også se koden hvis det skjer feil i koden. Og så klipper de ut der det står feil, og så sender det til meg, og så vet jeg hva som er feil. Så feilretting er enklere. Men altså det kan jeg gjøre fordi at jeg har en installasjon hos Osøy, sant, og en å skippe nå. Men hvis jeg skulle legge ut aksessprogrammet og distribuere det til halve verden, så kunne ikke du gjøre det selvfølgelig. Og du vil ikke at de får tilgang til koden din heller, sant, for den bør du kanskje beskytte selv. Så dette her, vi kjører den versjonen her. Hvis dere vil lage den andre versjonen, så må vi gå på file, og så må vi si save database as. Så hva er alternativ vi har? Nei, det skal vi se. Hvor var det vi gjorde her? Skal vi se file. Save and publish, tror det var det her vi gjør den versjonen her, ja. Jeg har gjort det her en gang, database. Ja, kanskje du går der, og så sier du... Nei, jeg var på samme menu. Var det på file? Hvor make? Save and publish, og så nederst til høyre på den rundt som du går på. Der er nederst til høyre, ja, save as. Ja. Den, ja. Nei, jeg får bare lov å lage. Vent litt. Executable stod litt lengre på listene. Hva sa du?
litt lengre opp på lista, så tror jeg han mente den som står executable på. Tryk på cancel nå. Ja. Og så der på. Ja. Ah, det der. Her, nå starter han etter. Hadde du bilen på den? File. Skal vi se, vi tok save and publish. Den? Ja, den var det, ja. Sånn var det. Det varierer fra versjon til versjon. Og da trykker jeg... Ja. Den er en kompilert versjon. Åh, det her vet du, at du får det tullet her, vet du. Skal vi se, nå får vi vel ikke... Altså, vi fikk tabeller... Men de kan du vel også fjerne da. Levering, men nå kan ikke du trykke design view. Du har bare, ser du, du har ikke lov å trykke noe annet view. Du får ikke se koden, sånn i den versjonen her. Men går den også lagret det sånn, så du ikke får opp tabellene? Ja, jeg tror det. Altså, du kan sikkert be om at du ikke vil se tabeller, eller ikke vil se den her i hele tatt. For nå har du muligheter. Men jeg tror ikke du vil gjøre noe. Jo. Nei, det er sikkert mulig å sette sikkerhetsbegrensninger her. Uten at jeg er helt sikker kan det gjøres i denne versjonen. Men som sagt, ulempen med den, du ser, forhold med den, du ser ikke koden, ulempen med den, du ser ikke koden. Så jeg, på alle de implementasjonene jeg har på de firmaene rundt omkring, så bruker vi den versjonen. Altså, du kan sikkert finne ut av det her, skal vi se. Det er helt forferdelig å arbeide på liten skjerm, skal vi se. Access, hide tables from users. Microsoft.com liker jeg som oftest best, den er if you need to work with objects that are defined, now that the device... Ok, hva sier han her? Altså han sier at gå til database tools. Hva mer sa han her da? Options view. Ser dere noen options her da? Nei, det er sikkert på en annen versjon det her da. System object. Nei. Nei, jeg fant ikke. Skal vi se, forsøke, vi kan... Vi kan. Hva? Altså database tools, og så... Den røde tappen først, kanskje. Den? Den røde file. Vent litt, hva snakker du om? Hva sa meny? Hvis du skal inn på options, så fant jeg en liste på... På file? Ja. Så, options, ja. Ja, som det... Skal vi se... Current database, kanskje. Trust. Nei, det er noe annet. Jeg måtte vært her.
det er sikkert mulig på en eller annen måte å fortelle at nei, det måtte vært her, skal vi se. Display blader, overlapping window, tab, nei, det er bare så tydelig. Det er navigation panel. Hva? Ja, det kan du gjøre. Du kan ta back den, ja. Det er en mulighet. Og så kan vi... Ja, altså det her... Så lukker den. Nei, hjelp ikke. Ja, den er alt det her da. Nei, jeg vet ikke, det her, jeg kjenner ikke hva vi gjør på denne versjonen her, så jeg bare deleter den. Da finner du ut av det selv. Det er detaljer med access vi egentlig ikke er interessert i her, det er programmering vi er interessert i. Da tenkte jeg å si litt om en ny oppgave. Den er en snill, grei, enkel oppgave. Og det vi skal holde på med her, det er... Skal vi se. Det var den. Det er litt sånn turbok det også. Vi får bestillinger på e-post. Vi skal lage rutiner som tar data fra e-posten og legger inn i bestillingssystemet vårt. Inn i leveringstabell. Så vi har dette skjemaet på websiden vår. Den kunden fyller ut navn, adresse og så videre. Vi driver ned feilkontroll. Og når kunden trykker send bestilling, så får jeg en mail som ser sånn ut. Med kundenavnet her bare en tester. Navn, adresse, posted, e-post, telefon, bok, antall kommentar. Så denne kunden skal ha turbok for Romsdal. Så det vi skal gjøre, vi skal lage et program der vi tar de feltene her, og så legger vi inn i leveringstabellen vår. Og selvfølgelig så kan du gå rett inn i Outlook og lese e-posten, men det gidder ikke vi. Det vi skal lage er et system der jeg bare kan gå inn i e-posten, velge ut det her, paste det inn i en tekstboks, og så skal vi ta feltene fra tekstboksen og legge inn i leveringsskjemaet. Det er piece of cake. Altså, jeg vil ha noe som heter... levering, og her putter vi inn hva det står, navn, adresse og så videre. Så vi klipper og limer inn her, og så sier vi lagre i levering. Så den knappen der skal plukke ut navn, adresse og så videre, og så legger det inn i det leveringsskjema som vi hadde før i leveringstabell. Vi har en leveringstabell, og der har vi navn, adresse, poststed og så videre. Så den skal inn dit, og den skal inn dit, og så videre. Vi hadde ikke den, vi hadde så på nettopp nå, så hadde ikke vi poststed, men vi bare fikser den her så vi har poststed og alt sammen. For det vil du ha i praksis da. Så det er en ren sånn tekstoppgave. Man går gjennom denne teksten her, plukker ut feltene, lager en insert into tabell. Så vi automatiserer det her da. Det vi får på mail legger vi inn i bestillingsskjemaet. Det første vi må spørre oss når vi skal gjøre en sånn ting, det er hvem har laget denne mailen med disse feltene? Og så svarer jeg, jo, det programmet som vi har, PHP-programmet, eller JavaScript, som ligger på vår nettside. Jeg beskrev det programmet i B110-forelesningen. Vi snakket om sånne skjema. Så dette her er generert av et program. Hva får det med det? Jo, får det med det at det har samme syntaks hele tiden. Det kommer altså en beskrivelse av et felt, her navn, et kolon, og så kommer det etter kolonet, så kommer da navnet på personen. Etter kolonet, adressen, kommer adressen, og så videre nedover.
Hvis dette hadde vært laget av en bruker, så kan du banne på at han ville skrive adresse uten S her, at han ville ha en blank foran kolonne her, at han ville ha fire blanke foran postnummer her, og så videre. Da ville det vært en mye tøffere jobb. Nå kunne vi valgt å tagge disse opplysningene. Men vi har valgt dette formatet her, så veldig enkelt. Men siden det er vi som har programmet som sender denne mailen, så kunne vi jo i stedet for ha gjort sånn. Navn. Og så kommer navnet her. Og så kommer /navn her, for eksempel. Vi kunne valgt et sånt XML, HTML-liggende format. Men det her formatet er jo veldig greit, spesielt fordi at data holder på en linje. Så det er jo, står det posted, så er det som står etter kolonne og ut linjen, det er posted. Så dette her er da en generert mail. Det gjør at vi har samme syntaks hver gang. Og som sagt, jeg kunne gått inn i Outlook, hentet frem mailen og så lagt det automatisk inn i leveringsskjemaet. Men det jeg gjør er at jeg velger for enkle. Jeg klipper det her ut fra notebook med en cut-operasjon, og så paster det inn i den boksen der. Er det her greit? Så hensikten er å komme herfra til en post i leveringstabellen. Med minst mulig arbeid. Jeg skal tilstå at vi laget det her, men har aldri brukt det. For det at nå gjør det sånn at han, kompisen min, han håndterer enkeltbestillinger for vanlige folk. Og vi var tenkt å så legge det inn i datasystemet vårt, og så printe sånne merkelapper automatisk. Og det ville fungere helt fint inntil da posten kommer noen sånne smartkonvolutter, så vi må bruke posten sine konvolutter da. Så det vi gjør er at vi tar det her, og så skriver vi av navn og adresse for hånd på en konvolutt. Og så legger han det inn i et regneark at nå har denne personen fått denne boken og skylder oss 248 kroner. Men tanken var først å ta det her inn i systemet, og så printe merkelapper automatisk. Så langt kom vi aldri. Ja, vet du hva vi gjør? Vi tar pause kvart over, og så tar vi det her i neste time, og da skal jeg også vise dere hvordan vi sender mail gjennom dette mailsystemet. Dette er en veldig enkel sak, så vi bruker ikke lange tiden på å lage dette programmet her.